Kronisk nyresvikt, vel, den oppstår i Norge vanligvis på grunn av nefrosklerose, som kan ha vaskulære grunn til det, eller kronisk hypertensjon. Det er veldig viktig igjen å behandle hypertensjon, fordi den rammer nyrene spesifikt, og den kan føre til alvorlig skade. Nest vanligst kanskje årsak er glomerulonefrit, og diabetisk nefropati, den er ikke like vanlig grunn til kronisk nyresvikt i Norge som i noen andre vestlige land. Hvordan viser kronisk nyresvikt seg? Hvilke symptomer? Vel, man er slapp, man er trøtt, man har hudkløe, man går ned i vekt, mange har kvalme og oppkast. Hvorfor det? Vel, mest på grunn av opphopping av avfallsstoffer, som ellers ville ha kommet ut med urin, men på grunn av kronisk nyresvikt, de blir bare igjen i kroppen, og man kan nesten si forgifter kroppen. I behandling er det veldig viktig med blodtrykksregulering, bruk av vanndrivende legemidler, man bruker dialyse igjen for å bli kvitt avfallsstoffene, men mange pasienter havner i en situasjon hvor de må få nye nyrene, de har behov for nyretransplantasjon. Det er veldig viktig at doser til legemidler som ellers elimineres gjennom nyrene, dosene til disse legemidlene må justeres hos pasienter med kronisk nyresvikt. Ellers kan vi havne i en situasjon da pasienten har alt for mye av det legemidlet i kroppen, fordi den går ikke ut gjennom nyrene, som fungerer ikke optimalt. Avslutningsvis, hva slags skade kan forekomme i nyrene på grunn av ytre faktorer? Det er mange legemidler som kan føre til nyreskade. Ikke at de skal gjøre det, ikke at det skjer veldig ofte, men det kan hende. Av de vanligste legemidlene er det ACE-hemmere og ikke-steroide antiinflammatoriske legemidler, NSAIDs, spesielt i kombinasjon. Cyclosporin og tacrolimus, immundempende legemidler, de har noen nefrotoksiske egenskaper, spesielt ved høyere doser. Igjen, det er paradoksalt nok, eller kan man si paradoksalt nok, noen pasienter etter nyretransplantasjon må faktisk få cyclosporin for å hindre at de transplanterte nyrene avstøtes. Men det er en annen sak. I prinsippet må man fortsatt huske at cyclosporin og tacrolimus kan ha nyrebivirkninger. Aminoglykosider, for eksempel gentamicin, relativt mye brukte antibiotika, de har nyretoksiske egenskaper og skal brukes i forsiktighet, spesielt hos de som har nyresykdom eller hos eldre pasienter. Litium, legemiddel som er brukt mot bipolar lidelse, kan være nyretoksisk. Sopp, soppforgiftning, ofte rammer ikke bare leveren, men også nyrene. Og avslutningsvis må jeg nevne at røntgenkontrastmidler har med seg en viss risiko for nyreskade, så der må man være også forsiktig og undersøke pasienter før man setter inn kontrastmidler.